Ja, hva inn i helsike billboarden sier, vet du. Jeg må hogge inn bremsen, vet du. Yes. Ja. Fantastisk flott til. Ja, nå skal vi ha noen gode muffinser, vet du. Det sier fantastisk flott. Jeg skal kjøpe deg med en gang, vet du. Hva inn i helsike dette her, sier jeg, vet du. Best in the West barbecue sauce. Det må jeg kjøpe meg, vet du. Klovnerskåler, vet du. Hva inn i helsike det for noe? Bare sånn som kan kle deg ut og... Ja, jeg har kjøpt alt det så reklamerne sa, vet du. Akkurat sånn som skal være nok som skal være til. Men noe klovn skal ikke bli, vet du. Jeg er hvit. Ja, fantastisk flott. Kanskje jeg skal kle meg ut en klovn, vet du, og sende på matros. Flott telt, vet du. Lokka unger inn. Ja, Nei, nå er det nok. Nå skal jeg kle meg ut som en klovn, vet du. Og så skal jeg gå her og sende på matrosen. Lokke unger med meg. Ja, det første dere må si nå er navnet deres, vet du. Det hører med, vet du. Ja. Jeg er cowboy, jeg er russer, jeg er cowboy, jeg er russer, jeg er brun, jeg er homer. Ja. Hva er det du driver på med? Ja, det er sånne flotte, store bukser, vet du. Plass til masse inni de. Du kommer til vi husker navnet. Balla, Keoko, Kukamonga. Seattle. Jeg var skikkelig morsom innfra, så lir meg igjen, vet du, utrolig så flott, Ja, den skikkeren her, vet du, skal vi putte inn i anus, vet du, for å tråkke den godt inn, vet du, det er viktig, fantastisk viktig å tråkke den godt inn. Nå skal jeg prøve, kom igjen, kom bakat, rett igjennom. Men det som også er viktig, vet du, når jeg får besøk av the King of England, jeg bruker pai, da får man mus. Mus får vi med pai. Shit. Oi, jeg ser rett hjem på han, vet du, rett inn i dalen hans, vet du, hullet og alt. Viktig å bruke skikkelige ballonger, vet du. Skikkelig ballong, vet du, gir god proteksjon. Viktig, vet du, så du ikke får køm i øynene dine, vet du. Veldig viktig, vet du. Det er så flott det. Kom igjen, shit. Shit, kakka inn.